Da er det ingen vei tilbake. Vi har kommet til neste artist, og det er bergenseren Mikael Schjell-Jørgensen. Ja, ja, du, når du har franske gener, så... Mr. Jørgensen entrer scenen, og med seg så har du... Ja, hvem er du har med deg? Ja, skal vi se. Jeg har invitert med en fantastisk bra perkusjonist som vi har boende her i Bergen, som er fra Kuba. En av de, jeg vil påstå, en av de bedre perkusjonistene vi har i Norge akkurat nå. Så da, vi skal ta og spille en liten duett sammen først, og så skal jeg ta og demonstrere litt grann øvelser og sånn som jeg har jobbet mye med tidligere, og på Berkeley og litt sånn forskjellig. Så det. Hades Hernandez. Stor applaus!
Kjempebra. Takk, Hades. Stort takk til Hades Hernandez. Fantastisk perkusjonist. Veldig, veldig bra. Mikael. Ja. Litt sidekick fra min side. Ja. Før du havna i USA, jeg skal fortelle litt om hvordan man forholder seg til utdannelse av slaveeiere på Berkeley. Berkeley, ja. Ja. Hva skjedde med deg i Oslo? Nei, jeg bodde jo, som sagt, så var jo du læreren min i 2004-2005 på NIS. Mm. Og så ble værende da i Oslo en del år etter det, og gjorde en del frilansarbeid og litt forskjellig. Og ja, tiden gikk, og jeg ble jo ikke akkurat yngre med årene, så jeg er 34 nå. Den gangen da så var jeg vel par og 20 når jeg gikk der. Mm. Og tenkte da når jeg kom til sånn, ja, 2007-2008, at jeg har alltid hatt en drøm da om å stikke til Berkeley da, og studere med de store trommeslagerne som underviser der borte da, i forskjellige stilarter og hva det måtte være. Så da også lære seg alt om musikk egentlig, og få litt mer innføring i musikkteori og alt mulig, ikke bare trommespill da. Som også er veldig relevant i forhold til å skjønne melodier og harmoni og alt mulig innenfor musikk da. Men skjedde det uavhengig av Pete Abbott? Han hadde litt med en finger med i spillet, det hadde han. For han har jo veldig mye venner som underviser på skolen der, og blant annet han Kim Plainfield ble, og, så han sa jo det, hvis du har lyst til å virkelig gå i dybden med sånn funk-tromming og world music og sånne ting, så er det vel kanskje der du bør dra for å finne ut av de tingene der da. Kan vi bare kort si at Pete Abbott er en utrolig bra amerikansk trommeslager som i hvert fall en periode av livet bodde på Østlandet. Fantastisk trommeslager. Ja. Og jobbet med veldig mye store navn både i Norge og Skandinavia og Europa egentlig når han bodde i Oslo. Ja. Så både Rebecca Bakken og han var jo tidligere trommeslager for Average White Band når han bodde i USA da. Ja, Tom Jones var han innom også. Tom Jones også, ja, stemmer det. Mm. Ja, ja. Så han hadde mye å si i min utvikling da, og vi fant jo hverandre veldig, veldig kjapt da, i forhold til smak, og var han jo veldig inne i dette her David Garibaldi trommespillet, ja. Sant? Med funk og sånn linear funk patterns og mye sånn, ja, sånn som man bruker i den musikken som han driver på med da. Så Tormod, du var innom det med Faradidler, det vet jeg, altså du har jobbet en del med. Ja, altså, veldig mye, det har jeg. Så nå kan du kanskje ta opp en av alle de slidene jeg har. Yes. Dette her er altså fra boken til David Garibaldi som heter Future Sounds, som bygger veldig på med dette her med paradidler i både gruver og frasering da. Og dette her var liksom en av de tingene egentlig Pete Abbott, ja, det var
du måtte innom den boken her hvis du tok timer hos han da. Så vi begynte med dette her da, og det er liksom det der å få innføring i paradiddel. Og så er det å få innføring i noe som heter permutation, som betyr å flytte aksanger over the bar line, så det heter. Og det vil si at du har en paradiddel, sant? Så har du da aksang, sant? I første slaget i paradiddel. Sant? Så en paradiddel bygges på, som Tormod også snakket om. Og det som er poenget her da, er at man spiller gruver, sånn at man blander det inn i en musikal setting da. For det betyr jo ingenting hvis du bare spiller disse paradiddlene og bare øver på det. Men du må også øve det inn i time da, og med gruver. Så det som er konseptet her, er at man tar for eksempel utgangspunkt i den gruv A, som du ser der, som er en kjøffelgruv. Og så er det viktig da å ha denne tydelige puls, fjerdedelspulsen i gruven. Og så er det å spille da, så denne her første fraseringen da, som da bygger på trioler. Sant? I paradiddler så har man fire slag. Og hvis man spiller det da med over trioler, så får man en ganske kul effekt da. Der sant, man har det på første slag i triolen, og så da på andre, og så på tredje. Slik at du får en slags forskyvelseseffekt ut av det hele da, så gjør at det blir ganske kult da, hvis man bruker det i en groove-setting da. Som for eksempel, ja, sånn Tower Power-musikk, så bruker det utrolig mye sånn type frasering da, både i gruver og i filling og sånn da. Så jeg tar og spiller den gruv A i to takter, og så spiller jeg da den frasering 1 over to takter. Skal vi se. Så det er sånn, man tar det i alle mulige tempo. Her står jo også sånn tempomarkering der oppe, at det er lurt å ta det ned i tempo først, og ta det opp da så høyt man klarer. Men det er jo ikke noe poeng egentlig. Det er å få en fin gruv, få det til å gynge, få at det høres, at du har en fin flow i spillet ditt, og at aksangene kommer riktig frem i spillet også da. Så da tar vi utgangspunkt i den gruva, og så går vi til 1 først. Og så videre. Og det er en ganske kul effekt da. Og så har du da 2, der du har denne permutation da, at da flytter du egentlig frasen en note til høyre. Det er fremdeles det samme du spiller, om at du begynner på den andre åttendels triolen i stedet for den første. Nå prøver vi. 1, 2, 3, 4. Også da, hvis du kan ta på neste slide her. Yes. Så er det da også at man tar det på den tredje, og så tar man også på den fjerde, som du ser der. Sånn at du får da markert alle slagene da i en paradiddel. Så da kan jeg spille da både 3 og 4 i sin helhet da. Sånn, så med 2 takter gruv imellom. 1, 2, 3, 4. Og dette er paradiddle studies da, sant? Man bruker både trioler og hva det måtte være. Og så har du også disse her rette gruvene da, så at man da for eksempel spiller gruv som går i rette åttendeler, sånn at man for eksempel gjør det samme, bare med 16 deler i stedet for.
Så det, da er det akkurat det samme som du gjør med triola, at du da, sant, fra 1 til 2, at du flytter det et slag til høyre, slik at du får en slags forskyvelseseffekt da, som er litt kult da. Når man spiller gruver for eksempel, så at man har en sånn åpen måte å tenke disse aksangene i spillet sitt da. Så hvis jeg skulle tatt et eksempel, at jeg spiller en gru for eksempel på en låt da. Så... at man kan bruke mye forskjellige paradidlier i alle mulige underdelinger da, som dette her bygger på. Men bare for å gå tilbake til det litt mer enkle, at man tar da 16 deler da, i paradidler. Skal vi se. Så går vi på gruven med 8 deler, og så går vi da på første 16-dels paradidløves med aksang på første. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Deles to takt av gruv. 1, 2, 3, 4, 2, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 2, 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
Kult. Ja. Tøft. Så det ganske, det veldig sånn, hvis man har lyst å studere denne her David Garibaldi etyden da, at man har lyst til å begynne å åpne seg opp for den type linjer spilling da, og dette her jo ikke linjer da, men at man kan begynne også å kanskje tenke paradidler med føttene og beina og armer, bare at for linjer betyr jo at man ikke treffer det unisont, sant, at det at man, hvis man spiller gruver som er linjer, så blir det liksom at de ikke sammen, sånn, for eksempel så dette her, så da, for eksempel for linjeform også i tillegg da. Ja, for der går du vekk fra, altså paradidler er jo gjentatt mønster 4-4-4-4-4-4. Fire, stemmer. Men så får du linear phrasing. Ja. Kan du ikke bare si litt om det, Chafee-konseptet? Ja, da må du, hvis du tar på, eller jeg tenker vi kan kanskje begynne litt med dette her rhythm scale først. For ja, det er liksom, det er en slags, eller det er byggesteiner da, som tar det videre til dette her linear phrasing da, som jeg også har jobbet en del med på Berkeley med min lærer som heter Steve Wilkes da, som er en av de lærerne på Berkeley som har kan denne Chafee-etyden best, annet enn han selv selvfølgelig. For han selv har jo stoppet å undervise på Berkeley for en del år tilbake siden da. Mm. Så det, og han gir ikke timer lenger. Så da må du liksom gå til de pionerene som jobbet med han da, eller som har liksom, ja, kan tingene hans veldig bra, og så kanskje har tatt det litt videre til å gjøre det til sitt eget. Da. Ja, sånn som Kim Plainfield. For eksempel, men han er litt mer i denne cross rhythms og de tingene der, og det, liksom, det blir noe helt, eller det blir ikke noe helt annet, men det blir en litt annen retning da. Mm. Så, men det bygger jo mye på samme prinsipper og de tingene der da. Mm. Men det som er poenget med denne rhythm scale da, er at man jobber med basstrommet skarp og hi-hat for å utvikle den der slags, hva skal jeg si, den gruvefølelsen da, at man hele tiden utvikler gruven sin da, at man at man lærer seg å forholde seg til de ulike stemmene på settet da, sant, at sant, forskjellige stemmer på settet, sant? Og det der som vi også har jobbet med, men at med orkestrering, sant? Det er utrolig viktig da, for at man får forhold til alle stemmene på trommesettet da. Mm. Og denne her, da skal du
plassere deg imellom. Jeg har skrevet her skarp på basstrommet, men du kan gjøre dette her med hi-hat også. Og det som er poenget med disse grupperingene her da, er at man på sånn odd grouping, som kaller det, som er da tre, sant, fem, hva det måtte være, så slutter man da med basstrommet på siste slaget. Og når du har even groupings, som er partall, så har man to på basstrommet. Mm. Og da er det, poenget med dette her er å få flow, sant, underdeling, forholdet med underdelinger til hverandre da. At man for eksempel tar denne øvelsen her, så tar man, setter den på veldig rolig tempo, for eksempel 60 bpm da, som er sånn ganske, sant, ganske nede. Og så tar man da, sant, spiller det alltid fra 2 til 4 takter per linje. Og så jobber man seg da gjennom mellom tempoene, og det er jo en veldig sånn teknisk øvelse, og kanskje litt kjedelig lengden, men det som er veldig bra med den øvelsen er at man får en veldig sånn fin flow da i underdeling og alle sånne ting, så der, da, når man senere skal ta det i en musikal setting da, som er veldig relevant, sant? Så det, jeg kan ta og vise litt, sant, at hvis man illustrerer, eller man tenker et veldig, veldig rolig tempo, sant? 1, 2, 3, 4, og så tenker man hi-hat skarp basstrom. 1, 2, 3, 4, og så er det 1, 2, 3, 4, 16 deler. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Og hvis man gjør dette og jobber opp og ned med metronom, så får man et fantastisk koordinasjon da, og flow i spillet da, mellom skarp basstrommet og hi-hat da, som jeg har merket det for min egen del og sånn, og det de sier til meg da. Så, ja, kjempebra altså. Ja. Så, men dette her er altså bare byggesteiner da, til å ta videre til et annet konsept som heter basic linear phrases da. Og det er altså, man har en takt med 4/4, sant? 16 deler. Og så begynner man også å bruke disse her byggesteinene som man hadde i den øvelsen tidligere, som var rhythm scale og sånn, disse grupperingene. Sant? Bare at man tenker ikke kvintoler eller 16-dels trioler eller hva det måtte være. Man tenker bare 16-deler. Mm. Men de samme grupperingene, med de samme prinsippene, sant? At det da på 5 for eksempel blir 1, 2, 3, 4, 5 med 1 på slutten, sant? På basstrommet for eksempel. Sant? Og det som er poenget her er at man, det er jo litt sånn matte da, at man plasserer inn disse grupperingene da, inn i takt da. Så her har jeg tatt utgangspunkt i en 5-3 gruppering, som egentlig er ganske, ganske så enkel i seg selv, sånn at man 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, sant? Sånn. Men det høres utrolig kjedelig ut når du bare gjør det sånn i skarpen. Men når du da begynner å tenke litt sånn orkestrering og sånn da, så begynner det å bli litt mer spennende. Ta med, for eksempel bruker hi-haten imellom i stedet for, sånn det blir. Sånn, da begynner vi å snakke. Da begynner det å bli litt mer interessant. Og da får du ta det enda et steg videre, at man kan plassere inn litt aksanger, for eksempel. Sant? Så det, sant? Da begynner det med en gang å bli mye mer musikalsk, sant? Og man kan også legge inn hi-hat, for eksempel, i stedet for basstrommeslagene, sant? Så. Sant? For eksempel. Sant? Og så begynner å tenke også, i stedet for kanskje gruver, så kan man tenke fraser på tammer, for eksempel. Det er også, så man kan bruke det med gruver. Man spiller 3-takter gru, for eksempel, og så spiller man 1-takt fils, for eksempel. Men jeg kan illustrere litt sånn orkestrering på tammene, sant?
Hvis man, sånn som jeg har gjort, hørt masse på Vinny Colaiuta og Steve Gadd, så hører du veldig mye sånn måten de tenker rytmer på, og sånn slag med for eksempel at man legger den på fjerde sekstendel for eksempel i en frase da, så gjør at det er, sant, man, det er veldig sånn appealing til meg da, sånn rytmisk sett, når man tenker fraser på trommesettet, at det er sant, man vet at, da, at det kommer ikke en tilfeldig note på den, for det er liksom, man hører et repetitivt mønster, for eksempel en melodi i rytmen da, for eksempel da, som dette her er da. Men den 5-3 er i seg selv ikke så veldig spennende. Det begynner egentlig å bli mye mer spennende når man blander inn flere grupperinger i en frase da. Så for eksempel den nederste der, som er en 4-5-3-4 frasering, som er da, sant, at da igjen, at man, når man har på disse partalsgreiene, så kommer det to på basstrommen da, så blir det. Tenker jeg, nå, dette høres ut som en del Tower Power-gruver som vi kanskje har hørt før, når du begynner å hive inn litt aksanger og sånn. Så er du, da er du litt i den der Tower Power-verden, sant? Og begynner bare å eksperimentere med dette her, å legge inn aksanger, tammer, hva det måtte være, så åpner det seg opp utrolig mye muligheter i trommespillet ditt da. Som gjør at ja, for eksempel når man spiller man funkmusikk og alt mulig, man begynner å tenke litt sånn linear phrases da, i stedet for alltid å spille alltid denne unisone spillet da, at man kan begynne å sånn for eksempel sånne ting som det. Sånn at det var et dårlig eksempel, men nei, det var tøft. Du, kan jeg bestille en øvelse? Hva sa du? Kan jeg bestille en øvelse? En øvelse? Ja, spill tre takter streit gru, og så legger du en 5-3 som fill. Ja, eller kan ta den nederste der, kanskje. Ja. Sånn? Den er litt mer interessant. Du spiller i tre takter gru, og så spiller jeg den på den fjerde takten, for eksempel. Anvendelig. Kult. Så det. Bra, Mikael. Så det er litt av det jeg har jobbet med da, så en brøkdel av det, for å si det sånn. Men i alle fall, ja, disse konseptene er veldig interessante. Vær kreativ, gjør, ja, ingen, the sky's the limit på det greiene der. Så. Du, et sånt spørsmål når vi begynner å nærme seg slutten. Altså, nå var du bor i Boston i tre år. Tre år, ja, stemmer det. Og så tok jeg et sånt utvekslingsår i Spania, i Valencia etterpå. Hva var forskjellen på Berkeley i USA og Berkeley i utlandet? Hva skal jeg si? I Boston så var jo Berkeley, det er jo blitt en stor fabrikk som spytter ut talenter i bøtter og spann. Og det er så mye studenter på den skolen nå. Og bare på trommesett, når jeg var der, så snakket vi 650-700 bare på trommesett. Så da kan du tenke deg sånn omfanget av hvor mange som studerer der egentlig da. Men det som er fantastisk med denne skolen er at du treffer altså folk fra alle steder i verden, og man får utrolig interessant bekjennskap da, for fremtiden og mulighet til å reise mye og spille, og man treffer selvfølgelig utrolig mye flinke musikere som er bare så usannsynlig god. Så det er liksom, ja. Ja, og alle flytter stort sett tilbake til sine byer, og så plutselig kjenner du da om 10 år, 20 år, 30 år noen av de beste musikerne i de byene rundt omkring i verden. Ja, det er nettopp det, sant? Det er veldig mye av de som kommer ut fra den skolen er jo, ja, de etablerer seg, om det er amerikanske musikkmarkedet, eller om det er musikkmarkedet i Japan, eller hva det måtte være, sant? Så det er jo utrolig interessante bekjennskap da. Så det er veldig spennende da. Så, ja.
Det men skolen i seg selv, det sant, det blir litt sånn A4 når du setter deg, eller når de setter deg i alle disse båsene når du kommer der, at sant, for da setter de med forskjellige ensemble og labber og klasser som der det gir deg en perm så er liksom så tjukk på hver trinn, og du må liksom igjennom alle de tydene og alle de den amerikanske rudimental skolen, og det gjør jo at hendene dine så selvfølgelig blir mye bedre, og man, ja, den American way da, som så mange synes det er interessant da. Så ja, det var kanskje litt å lære av her i Norge, men så forhold til å kanskje være en artist, så er det vel, ja, har de kanskje litt å lære da, vil jeg si. Ja, for mye håndverk med deg. Ja. Mye ja. Håndverk. Ja, veldig, veldig. Dere skulle runde med oss og spille et nummer til. Ja, jeg tror jeg kan godt det, men da må jeg ta det på iPad der, at jeg spiller en sånn brasiliansk nummer. Absolutt. Så, ja. Har vi en sånn audio? Det har vi, den står her. Ja, kult. Skal vi få iPaden over hit? En play-along altså? Ja. Ja, det låter amerikansk det. Hva skal vi høre? Det er en låt av Nelson Feria som heter Brooklyn High. Der spiller jeg da, for jeg har også studert med en del lærere der som er brasilianske, og som hadde mye å lære meg angående brasiliansk musikk da. Så dette her, for det sporet her, så demonstrerer jeg to-tre stilarter som heter Partido Alto, Chorinho og Batucada Samba. I use my finger directly down on the playing button, and we have minus drums. 1, 2, 1, 2.
Tusen, tusen takk til Mikael Jørgensen med et fransk mellomnavn som vi ikke skal prøve oss på. Og så får du presang fra meg. Men det jo selvfølgelig en bok du har overhovedet ikke har bruk for. Men gi det til noen. En eller annen fyr som kan bli trommeslager som deg. Kjempefint.